sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag er vi her med junifavorittene våre. Vi har tatt det sammen fordi at vi har ikke så veldig mange favoritter, noen av oss, og vi fant ut at da vil vi ta en felles video, så da bare kjører vi i gang med beautyfavoritter for den måneden her. Min første er The Body Shop Body Mist i Clementine Duct. Det er en sånn typisk sommerlukt, så den har begynt å bruke nå i juni, og den lukter så utrolig godt, og den lukter, altså det lukter sommer, uansett hvordan du rir og venter på det, så er det det eneste jeg klarer å forklare det som. Så jeg er veldig glad i å bruke den nå, og som dere vet så er jeg veldig glad i Body Mistene fra The Body Shop. Min første favoritt er den her. Det er Aussie Miracle Hair Insurance Lightweight Conditioning Spray. Den lukter utrolig godt. Det er en balsamspray, det er en sånn leave-in balsam. Det er nesten ikke noe igjen i den her. Og det her er andre flasker jeg bruker opp. Jeg finner ikke den her noe sted i Norge, så hvis dere vet hvor den kan kjøpes den, så legg igjen en kommentar. Det kan hende du finner den i Danmark. Det kan hende, og da skal jeg kjøpe den, fordi at den her er utrolig bra. Min neste ting er Clarins Paris Gentle Day Cream. Den her fikk jeg av mamma når mamma hadde vært ute og reist et eller annet sted. Jeg husker ikke når, eller hvor hun hadde vært hen. Og jeg husker ikke når det var heller, for den her har jeg hatt i skuffen min lenge, for jeg ville bruke opp den jeg hadde fra Number 7 først. Men den her er utrolig bra. Det jeg liker best, og det som på en måte er kriteriet for at jeg skal like en dagkrem, er det at ikke jeg... Når jeg har smørt meg inn, så skal jeg ikke merke at han er der, hvis det makes any sense. Jeg hater kremer som du blir litt sånn der, ikke seig da, men at du merker at den er der, og det gjør du ikke med den her. Den er veldig flytende, så den er ikke så veldig sånn krem-krem, men utrolig fin, og huden min blir veldig fin av den. Kremen jeg har digget denne måneden her, er den her. Det er First Aid Beauty Ultra Repair Cream, det var vanskelig å si. Intense Therapy. Jeg har brukt opp en tube med den her før, og så fikk jeg den her av mamma og pappa når de kom hjem fra New York en gang. Jeg har spart på noe, har ikke hatt lyst til å begynne å bruke den. Det som er at jeg har ikke brukt den her lenge, og den er fryktelig drøy, så den svære greia her kommer jeg til å ha i evigheter. Men det gjør ikke noe, for den er veldig bra. Nå har de jo også begynt å selge det i Norge. Ja, vi så det på Vita, og det er veldig bra, for da kan jeg i hvert fall kjøpe den hvis det er sånn, eller hvis, når jeg får brukt opp den her, så kan jeg kjøpe den på nytt. Siste beauty-tingen min er den neglelakken her. Det er fra Sally Hansen. Det er A Miracle Gel i fargen Beatnik. Det har ikke blitt... Jeg brukte mye sminke og beauty stash denne måneden her, men jeg kjøpte meg den fargen her på en av disse shoppingturene jeg og Guro har hatt i juni, og altså, noe finere blåfarge har jeg aldri sett, og det her er den eneste neglelakken jeg har brukt hele måneden, og jeg synes den var så utrolig fin. Han ser nesten litt sånn lilla-aktig ut når jeg ser den i flaska, men den er en sånn perfekt blåfarge når du får den på neglene. Siste beauty-favoritten min er Baby Lips Dr. Rescue. Den her har jeg veska med hele tiden, og bruker den hele tiden, og den er veldig, veldig bra. Den her fikk vi av Siv. Hun sendte oss den sammen med en hel haug med andre små ting, som var kjempekoselig. Og den her ble godt brukt i hvert fall. Neste favoritten er et innkjøp jeg har gjort den måneden her, og... Åh, jeg er helt forelsket! Og det er den nye veska mi. Det her er en veske fra Don Donna, og etter at jeg kjøpte meg den her, så har jeg kjøpt meg to andre vesker fra samme designeren. Altså, den veska her er, hvordan skal man forklare den? Perfekt. Den er, altså den er jo ganske stor, som dere så. Så er den jo... massiv egentlig, men jeg får alt jeg trenger oppi her. Jeg er også veldig fornøyd med den lille dusken som jeg kjøpte ekstra til å ha oppi, men altså det er tre store rom, det er fint sånn PC-rom i midten, og jeg kan, den her er sånn fin sånn hverdagsveske, men det er også veldig fint sånn hvis man skal ut og reise. Neste favoritten min er solbrillene mine. Selv om det har ikke vært det beste været her i Moss, så har det fortsatt vært sol. Så jeg har brukt de her hver dag, og synes de er veldig fine. Vi har et par skovær i favorittene våre. Mine er bare helt vanlige svarte joggesko som jeg kjøpte meg på Skoland for 100 kroner, eller 200 var det.
De her er så utrolig lette. De er utrolig deilige å gå med. Jeg bruker dem på jobben og får ikke vondt i beina mine. De her husker jeg ikke hvor jeg kjøpte. Var det noe som heter Din Sko? Nei. Det er i hvert fall en Comfy Step Classic. De her digger jeg, for at jeg trenger ikke å ha sokker i dem, og jeg kan bare kippe dem på meg hvis jeg skal ut og kjøre et eller annet sted. Og sånt. Og de er utrolig deilige å gå på, og ja, veldig fine sommersko. Jeg har også sånne sko, jeg har bare ikke fått begynt å bruke dem enda. Og jeg har også sånne svarte joggesko, og de er veldig bra. En felles favoritt for oss denne måneden her er de her. Det er, ikke sant? Webster Pages Personal Planner, tror jeg den heter. Japp. Vi stoler på Pia. Min er... Jeg stoler på Linda. min er en veldig sjokk rosa, mens Pia sin er en fin stripete og... Mint grønn og hvit, den. Ja. De her kjøpte vi på Strømmen Storsenter når vi var der. Strømmen Storsenter? Strømmen? Strømmen. Jeg vet ikke. Uansett, der kjøpte vi den. Og vi bruker den her hver dag til å liksom bare skrive opp avtaler, skrive opp ting vi må huske og sånne ting. Mm. Og den er i veska mi hele tiden. Min også. Og det er ikke sånn, holdt jeg på å si, vi bruker ikke de her til å planlegge på samme måte som vi bruker Erin Condren. Det her blir mer sånn at vi bare skriver ned ting vi må huske, avtaler og litt mer sånn hverdagslig planlegging, kan man kalle det det. Som en klesfavoritt som jeg føler at jeg sjelden har med i de videoene her, så har jeg den genseren her som jeg kjøpte meg på Alexis Mote i Mossedagene. Det her er bare en sånn helt, helt tynn, litt sånn blusetunika-lignende ting. Som bare, altså jeg synes det er så deilig å ha på seg sånne ting som det her om sommeren. Fordi at selv om det er, altså, armen er, det er jo lang arm på den, men uansett om det er varmt så blir det ikke sånn kjempevarmt fordi stoffet er så tynt. Første klesfavoritten min er en genser som jeg kjøpte meg under Mossedagene på Lace. Det er en butikk på Amfi Moss. Den ser sånn ut. Den har liksom... Du har liksom ikke noe... Altså, det er et hull her da. Så liksom du har armen her, og så kommer det da et hull på skulderen, og så blir det liksom en sånn singlet-type genser, bare at du har armene. Så du har liksom skulderen fri da. Og jeg digger den her. Den er veldig tynn og så sommerlig og deilig. Og så har jeg disse knebuksene fra Cubus, som jeg bare digger. Jeg har vel 4 stykker, tror jeg. Og jeg har brukt dem så masse. Det her er den brune, og de er litt sånn ballong-type bukse, eller sånn Aladdin-bukse som jeg kaller det, og det er sånn knebukse, og så er det lommer på den, noe som jeg synes er helt genialt. En filmfavoritt for meg denne måneden har vært Birkebeinerne. Vi så på den, jeg, Pia og D så på den her når de var og spiste middag, når vi spiste middag sammen. Og ja, nå er det 3. gang jeg har sett den, og åh, den er så bra! Okay. Og med det så kan jeg også bare nevne det at Jakob Oftebro er en favoritt denne måten her også. Han har vært med en mye favorittvideo, han hvertfall. Okay. Men han er en fantastisk flott skuespiller, så det er ikke noe rart i. Jeg har også en filmfavoritt denne måneden her, og det er The Longest Ride med... Scott Eastwood. Takk, Scott. Jeg kom plutselig ikke på hva han heter. Men Scott Eastwood og Britt Robertson. Og den filmen var utrolig fin. Jeg regnet jo egentlig bare med det, men jeg er litt treg til å få sett den. Men den har jeg sett 3 ganger denne måneden her. En felles TV-favoritt har vært Grimm. Det er en sånn supernatural-lignende serie som jeg og Guro har begynt å se på nå. Altså, det er litt rart at ikke vi har begynt å se på den tidligere, spør du meg. Ja. For det er en sånn helt klart og typisk serie som jeg og Guro elsker. Det handler om da om en mann som er det de kaller en Grimm, som kan se supernatural beings, og så er det hans jobb å på en måte... ta seg av dem, for å kalle det det, men han gjør det litt annerledes, og så blir litt venner med dem i stedet. Men det er en utrolig morsom og spennende serie, og vi har kost oss veldig på kveldene når vi har sittet og sett på den. En annen felles, veldig stor favoritt vi har hatt denne måneden her, er Mac'en våres. Takket være mamma, så kunne vi nå investere i en ordentlig Mac, og bare, vi har sett forskjellen det har gjort på redigeringen av filmene våre, og vi er bare så utrolig takknemlige for mamma at hun hjalp oss sånn at vi kunne investere i en Mac, for det har hjulpet mye, for å si det sånn.
Vi har en felles matfavoritt, og det er pistasjekrem fra Oliviers & Co. Den kjøpte jeg og Guro når vi var sammen med Linda. Vi har spist opp to glass av den her tidligere, så det er ikke første gangen vi har den. Men nå, altså, jeg er stolt, fordi at det er halve glass igjen. Og den her har vi hatt nå stående her så å si hele juni. Ja, det har vært flinke. Ja, det klapp på skulderen til oss, sier jeg bare. For det er imponerende. Den her er egentlig best å spise ut av glasset, men du kan ha det sammen med is, du kan ha det på som på en måte frostingen på cupcakes, du kan bruke den her til veldig mye forskjellig. Jeg bruker den bare som en liten sånn godisting i kjøleskapet. Av butikker så har vi falt helt for Home & Cottage. Vi har vært der mange ganger, og vi har handlet litt hver gang. Og de var jo så hyggelige at de sendte oss et gavekort sånn at vi kunne dra dit enda en gang og handle litt. Så Home & Cottage er en helt klar butikkfavoritt av noten her, og vi har kjøpt inn masse sånn bakegreier og sånt som vi skal bruke i videoer fremover, så bare følg med, for det blir morsomt. Jeg har sittet en del på YouTube og sett på sånne convention panels, ting som folka fra Supernatural har gjort. Det er sånne fansamlinger der de bare sitter og prater, men altså, spesielt Jared og Jensen som da spiller hovedrollene, de er så utrolig morsomme, men de er også så utrolig flinke med fansen sin, at jeg satt flere kvelder på rad her og bare var helt oppslukt og så på alt jeg kunne finne. Og i den anledningen så er også en annen favoritt, er Jensen som synger på en sånn convention-ting som de kalte Asylum eller noe sånt, nå kalte de det. Jeg linker den videoen i infoboksen under her, fordi at han for det første han har en så fin stemme. Altså, tingen er at du skal egentlig ikke tro det når du hører han prate, for han har en veldig sånn gromsete lav... Gromsete? Ja, men han har en veldig sånn lav, gromsete stemme. Så du skulle på en måte ikke tro det at han kunne faktisk synge så fint som han gjør, men det gjør han. En annen felles YouTube-favoritt som vi har er Michael Constantino, som synger en mashup av sanger fra år 2000 til 2016. Vi linker videoen under her, for den er så utrolig morsom, ja. Og han er kjempeflink, og det var så morsomt å se på. Sangen ligger på Spotify, men det er faktisk morsommere å se på videoen. Ja, det er noe som er litt sånn spesielt kult med å se på når han holder på, liksom. Ja. Vi avslutter med musikk. Der har vi noe felles. Vi har Secret Love Song av Little Mix og Jason Derulo, som jeg har oppdaget tilfeldigvis, for jeg hadde den på spillelisten min på Spotify, men tydeligvis hadde jeg ikke hørt godt nok på den da. Men etter det så var det sånn repeat 1, vi går tilbake. Så har vi Let It Go av James Bay. Den er bare kjempefin, og den har jeg kom over den fordi at det er mange som har synget den på blind audition sin på The Voice, og jeg har sett en del på The Voice auditions den måneden her, og da det er så mange som har synget den, så jeg måtte finne den opp på Spotify, og den er utrolig fin. Og jeg oppdaget den fordi Guro hadde oppdaget den. Så har vi sangen som ingen av jeg og Guro klarte å si riktig navn på i forrige måned. Nei. Og det er, nå skal vi double check, sikkert vi sier feil igjen. Ja. For det var egentlig litt flaut forrige gang. Can't stop the feeling. Neida, jo da, vent da. You can't stop the feeling. Ja. Av Justin Timberlake. Det er liksom sommerens store låt, og jeg og Guro, ja, vi gjorde det ikke så veldig bra når vi skulle si navnet på den forrige måneden. Jeg har også Flashlight av Jessie J, som jeg har likt den måneden her. Jeg har likt Hello av Adele, jeg er litt treg på akkurat den. Så liker jeg veldig godt Wild Heart av Daughtry. Jeg liker Start of Something Good av Daughtry. Og Fine by Me av Andy Grammer. Yes. Det var våre favoritter i juni. Legg igjen en kommentar og fortell oss noen av dine favoritter. Vi er veldig spente på å høre hva dine favoritter har vært. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!